I dette tipset skal du få se hvordan du kan ta backup av alle Windows-driverne dine til OneDrive. Da får du nemlig en super sikkerhetskopi i skyen som du kan bruke til å raskere sette opp maskinen din på nytt. Så ikke gå glipp av dette tipset, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan sikkerhetskopiere alle driverne dine i Windows til skyen. Ja, det er smart når du vil sette opp maskinen din på nytt. Ja, kanskje disken har røket, eller du må starte opp med blanke ark. Da slipper du, eller andre som skal hjelpe deg, å bruke tid for å finne de rette driverne, slik at maskinen din skal fungere igjen. Nå kan du hente ut alle driverne fra sikkerhetskopien og få maskinen din tilbake som ny mye raskere. Denne gangen er det litt mer komplisert å få til selv, men jeg tror at du klarer det. Bare se her. Du kan begynne med å klikke her nede på startmenyen i Windows. Deretter skriver du CMD i søkefeltet, slik som dette. Er du heldig og har lykken med deg nå, så skal du få ledetekst i høyre del av vinduet. Ja, nå klikker du bare på alternativet Kjør som administrator, som du finner litt lenger ned på høyre siden. Bekreft gjerne at du vil kjøre kommandoen din en gang til ved å klikke ja her til venstre. Har alt gått bra, så skal du få frem denne sorte boksen som kan minne litt om tiden før Windows, for de som husker det. Those were the days. Men før vi begynner med å lage backup av driverne dine, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. For at sikkerhetskopien skal ligge trygt i skyen, må du opprette en mappe der alle driverne kan lagres i OneDrive. Du kan starte med å klikke her på ny for å opprette en ny mappe i filutforskeren. Kall den gjerne for eksempel backup av drivere, slik som dette. Jepp, det var jo enkelt, ikke sant? Nå blir det litt mer komplisert, så følg nøye med. Her i DOS-vinduet, ja, vi kan kalle det heretter, så skal du skrive følgende. DISM, mellomrom, skråstrek, online, mellomrom, skråstrek, eksport, bindestrek, driver, mellomrom, skråstrek, destination, med kolon bak. Dette gikk jo veldig bra, og nå er du nesten i mål. Det gjenstår bare å klippe ut filstilen til mappen du laget i sted. Ja, fortvil ikke, det er enklere enn du tror. Alt du trenger å gjøre er å høyreklikke her på mappen, slik som dette, og deretter velger du kopier som bane litt lenger ned på menyen. Nå har du alt du trenger til å fullføre kommandoen din i DOS-vinduet. Lim inn filstien du nettopp hentet ut fra mappen i OneDrive, slik som dette. Når du er klar, kan du trykke på Enter-tasten for å utføre kommandoen. Da er det bare å sette seg tilbake i stolen og la Windows jobbe og lage sikkerhetskopi av alle driverne dine. Det kan jo ta noe tid, så finn gjerne noe spennende mens du venter. Jepp, der var den klar. Som du kan se her ligger det nå sikkerhetskopi av alle Windows-driverne dine trygt lagret her i mappen. Og husk at det synkroniseres til skyen, så du alltid har dem når du trenger å sette opp maskinen din på nytt. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.